Ja, president, da skjønner jeg at denne saken dreier seg om tidspunktet er kommet for om det er behov for et mer finmasket nett for hva som refereres fra rettssalene i kongeriket. Etter min mening så er det noe av en viktig demokratisk prosess at nettopp fra rettssalene føres gode offentlige referater i form av at pressen gjør jobben sin og redegjør for hva som skjer der. Det er en rettsstat verdig, og det er viktig for demokratiet. Slik at etter min mening så er ikke tidspunktet inne ut fra den nevnte konkrete saken for å trekke den konklusjonen om at vi må gjøre nettet mer finmasket. Tvert imot vil jeg hevde at pressen i det store utviser en stor grad av selvjustis i forhold til nettopp det at man ikke trår over den grensen at man forhåndsdømmer. Det er kanskje sett fra en journalists side en vanskelig grense, fordi det kan ligge mye spennende nyhetsstoff i å vinkle saken. Men både pressen selv og partene i saken har mulighet til å utøve en selvjustis på de sårbare partene i sakens vegne, som jeg synes kjennetegner en god kvalitet i den norske offentlighet. Barneombudet er nevnt, og dersom jeg ikke husker helt feil, så var utgangspunktet der at Barneombudet problematiserte at barnevernets forklaring i den nevnte saken ble ført for åpne dører. Jeg synes i det enkelttilfellet at det var en klok beslutning av retten at det ble gjort for åpne dører, fordi det nettopp synliggjorde det offentlige hjelpeapparats rolle, eller kanskje endog i dette tilfellet, det får tiden vise, om det var en manglende rolle det offentlige hjelpeapparatet hadde spilt. Og det er en type saker som både pressen og offentligheten bør tåle at blir kastet et kritisk lys på. Men siste ord er nødvendigvis ikke sagt i denne debatten. Derfor er det viktig at spørsmålet reises, slik at vi kan sjekke ut ved kritiske punkt og milepæler om det er behov for å ta noen skritt. Men jeg støtter meg til statsrådens redegjørelse, at her finnes det gode mekanismer. Her er det en åpenhet som styrker demokratiet og som styrker rettsstaten, og det er et kvalitetstegn ved det norske samfunn. Takk.